Hei! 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 Hei, hyggelig til deg. Ja. Skal du ut og overkjøre meg 20 minutter røstid? Ok. Er du klar? Ja. Ja, du er kjempeflikk jo. Ja, takk. Bedre enn meg når jeg var 16. Dagen før jeg skulle kjøre opp, ja. Så kom jeg til et kryss og satt mamma ved siden av meg. Endte med at mamma måtte dra i brekket. Det var ikke kjempe... Men det gikk heldigvis bra. Jeg besto. Ja, det var. Mamma bare, ja, det her kommer til å gå bra. Så du er flinkere enn meg, altså.